Ja, hei mine venner. Bare en ganske kort liten videoblogg fra kajen i Kristiansand. Turen så langt har gått helt ubeklagelig. Bilen er bedre enn noensinne. Det er rett og slett en fornøyelse å kjøre. Det har det for så vidt alltid vært, altså, men nå er det enda bedre enn hva det har vært. Ja, nå begynner visst ombordkjøring. Ombordkjøringen til avgangen med Superspeed starter om kort tid. Vi ber sjåfører og bilpassasjerer om å gå til bilene. Ok, vi gjør det. Da snakkes vi i Danmark om en del timer. Ha det godt.